La det ikke herske noen som helst tvil om at jeg sterkt fordømmer enhver stigmatisering og hets av muslimer på bakgrunn av den foreliggende terrortrusselen og i alle andre tilfeller slik måtte skje. La det imidlertid heller ikke herske noen som helst tvil om at jeg sterkt fordømmer alle antidemokratiske og antimenneskerettslige holdninger som måtte finnes blant muslimer i profetens umma, i islamene, i enkelte moskéer, enkelte borgerlige koranskoler og i andre sammenhenger der totalitære ideer lever.